Nå vi på vei til fest, og satt og snakket om kvelden, Mona og jeg. Og dette et 50-årslag, og du hadde et spørsmål, Mona. Hva var det? Jeg lurte på om du hadde skrevet en tale til jubilanten. Jeg har ikke skrevet noe tale til jubilanten, og jeg vet strengt at ikke om jeg skal holde en tale i kveld heller, men det jo ofte sånn at når man i slike tilstelninger som jo et 50-årslag at man ofte føler at, vet du hva, jeg burde faktisk sagt noe, og så har man kanskje ikke forberedt seg. Og nå har jeg lyst til å gi et kort tips som kan hjelpe deg neste gang du står i en sånn situasjon. Og det enkle ofte det beste. Og det handler om å gripe tak i en veldig enkel struktur, som fortid, nåtid og fremtid. Så hvis du har lyst til å si noe, ta deg en kort tur på et avlukk og tenk igjennom hva det du har opplevd med jubilanten. Den ene episoden eller den ene opplevelsen dere har hatt sammen som har vært viktig for dere. Og så hva ditt forhold til jubilanten i dag? Og da gjelder det å trekke frem positive egenskaper ved vedkommende før du gir noen ønsker for fremtiden. Og selvfølgelig ønsker dem alt godt. Og da du ferdig. Resultatet, hvis du gjør det på denne måten, at du får en kort og to the point tale som jo det veldig mange roter seg litt bort når de skal holde taler og ikke har forberedt seg. De vet ikke hvor de skal begynne, de vet ikke hvor eller når de skal slutte. Så tenk fortid, hva du opplevd, nåtid, egenskaper ved vedkommende og noen gode ønsker for fremtiden. Så that's it. Så hvis jeg skal holde en tale i kveld, Mona, så... Det synes jeg du skal. Vi får se. Men hvis jeg skal gjøre det, da skal jeg bruke fortid, nåtid, fremtid. Lykke til.